Yo, hva skjer? I dag må jeg ta opp et tema som er veldig aktuelt akkurat nå i Norge. Som dere alle har fått med dere som har fått gå på videregående, er fraværsgrensa. Jeg synes fraværsgrensa er noe dritt, jeg skal være helt ærlig. Jeg er ikke noe politisk geni eller noe som helst, eller noe faen meg professor innenfor faget politikk. Men jeg kan si meningen min. Og det er at, wow, det var jævlig mange fugler. Og det er at fraværsgrensa er dritt. Så jeg vil lage en video og snakke litt om fraværsgrensa, og kanskje noen tips and tricks, kanskje, for å overleve fraværsgrensa, overleve skoleåret. Så det første du må vite om fraværsgrensa er at om du for eksempel får mer enn 10% fravær i et to-timersfag. Et to-timersfag betyr to timer i uka. Du har tre-timersfag, ikke sant, fire-timersfag. Og mer og mer. Men engelsk er et to-timersfag for oss. Og det du må vite er at om du av en eller annen grunn ikke får dokumentert fravær på to av de engelsktimene da, som i mitt tilfelle, til jul. Det betyr at du ikke får standpunktskarakter til jul. Det er ikke så farlig. Fordi den karakteren som tells er den som står der til sommer. For du har da tid, du har jo liksom, hvis du har et to-timersfag, altså to timer i uka på et fag, så kan du ha, kan du da stryke, kaller vi det da, i det faget til jul. Men da til sommer, så kan man på en måte resette det her seg. Da får du nye 10% fravær, ikke sant? Så 10%, jeg husker på om den 10% er per halvår, om da to timer er 10%, eller om det er fire timer som er 10%, det er to eller fire timer. Men da er det for hvert halvår. Så finn ut hvor mye, hvor mange timer du kan være borte fra faget ditt. Og ikke være redd for å, eller det er jo fortsatt dumt å få mye fravær. Hvis du ikke har jobb og masse, ikke sant, så er det dumt å ta mye fravær, selv om det er dokumentert eller ikke. Men det er ikke så farlig om du får mye fravær til jul, for det er til sommer som gjelder, den karakteren du får til sommeren. Og det er faktisk veldig mange som ikke vet om det, og skolen ikke informerer dem ordentlig, eller de ikke liksom har lest opp nok. Og et annet tips jeg har til dere da, er om dere har en kronisk sykdom. Jeg vet ikke at dere skal gå rundt og faen meg slå hodet i veggen så mye at dere ender opp med en annen kronisk sykdom. Men jeg har migrene, ikke sant? Det er da en kronisk sykdom, jeg har hatt den siden jeg var 4 eller noe sånt. Og det gir meg da en legeerklæring som holder i 6 måneder, tror jeg, et halvt år, altså fra jul til sommer. Nei, jeg tror jeg er ikke helt sikker på det her, det er mamma som styrer med det her. Men det du kan da, er hvis du har en kronisk sykdom, så be, hvis du har unnatt den, be en av foreldrene dine ringe fastlegen, og så får du legeerklæring. For det du kan gjøre da, hvis du gir den til læreren, og den da sier bare et halvt år, hvis du da har migrene da, sånn som jeg, så hvis jeg har migrene, så må jeg si etter til mamma eller pappa, og så må de sende en mail til kontaktlæreren min, som da gjør det fravær jeg har fått da om til dokumentert fravær. Ikke sant? Så det er det som er kjipt hvis du ikke har noe en kronisk sykdom, selv om det er kjipt å ha det også, men hvis du bare er mye syk, sånn generelt bare har mye vondt i hodet, eller er mye kvalm, eller kaster opp, eller bare har en dårlig periode i livet ditt, eller hva som helst, ikke sant? Og du ikke kan dokumentere det. Med mindre du må ned på legen hver jævla dag, ikke sant? Betale penger for en time hos legen, og så får du, tar det 5 minutter, ja, jeg er vondt i halsen, ikke sant? Jeg har vært på legeerklæring. Så går du til skolen, ikke sant? Det blir jo mye styr ut av det. For både deg og for legen og for faen og foreldre dine, alle sammen. Så hvis du har en kronisk sykdom, som for eksempel migrene, hør med foreldrene dine hvis du er natten, om de kan ordne en legeerklæring for deg. Fordi da slipper du alt stress med å gå på lege og sånn hele tiden. Så som dere har skjønt, så er jeg ganske imot denne fraværsgrensa. Jeg synes initiativet dem, selv hva heter det? Intensjonene. Jeg synes Jeg synes intensjonene deres er gode. De vil ta skulkerne, jeg forstår. Skulkerne tar opp skoleplassen som andre kan få. Hvis du kommer i klassen min, og er en del av klassen min, men så er du borte hele tiden, fordi du vil faen meg stå faen meg på hjørnet og ja, faen hva som helst, så tar du opp en skoleplass som noen andre som faktisk har blitt brukt.
det til noe godt, så tar du opp den plassen, og tar vekk andre sjanser til å gå der. Så det er jo ikke noe kul, så jeg skjønner poenget med å ta vekk skulkerne, men hvis de absolutt må ha en fraværsgrense, synes jeg 10% er alt for lite. Det jeg og veldig mange jeg kjenner mener, jeg skal ikke snakke for dem, men det vi har snakket om er at vi synes skolen gir veldig mye, på en måte, frihet, ikke sant? Det er sånn, unnskyld meg, hva betyr det her? Ja, og så sier de, ja, men søk det opp. Ja, men du er læreren min, du må hjelpe meg, ikke sant? Jeg sier ikke at lærerne mine gjør det, men tilfellet har skjedd, som jeg vet om og opplevd. Hvor lærerne sier, bruk nettet, ikke sant? Bruk YouTube, bruk Google. Jeg er her og hjelper, men søk det opp i stedet for jeg skal bare sitte og slappe av, ikke sant? Og det blir dumt, fordi da stikker jeg poenget med å gå på skolen. Selv om jeg kommer på skolen hver dag og gjør det jeg skal, så lærer jeg ikke nok. Nå glemte jeg helt hva jeg skulle med det her. Hva faen mente jeg med det her? Jo, poenget mitt var da at jeg mener at jeg ikke lærer nok på skolen, sånn at de da to engelsktimene. Hvis jeg ikke lærer noe fra før, da, på grunn av flere ting i klassen og timen og lærer noe sånt, så skal de to engelsktimene bestemme om jeg kan nok engelsk til å få standpunktskarakter, eller vært nok i timen for å få standpunktskarakter. Det synes ikke jeg, fordi jeg synes skolen ikke er flinke nok til å lære. Sikkert noen skoler, sikkert kanskje din skole, akkurat der, som er bam, liksom, the shit, liksom, du bare får sånn hjerneorgasme hver dag du kommer på skolen. Men det er ikke alle skoler som er sånn, det kan jeg love deg. Og når du går på en linje som jeg går på media fordi jeg driver med det, jeg driver med YouTube, jeg lager musikk for din film, hvis han er på nettet, gjør sånne ting, da kan jeg mye fra før, da. Så når jeg da går på skolen og liksom kan det på en måte fra før, da, men jeg går på skolen fordi det er det samfunnet vil at jeg skal, så er det dumt at da hvis jeg er borte noen få timer, så er ikke jeg flink nok til å få karakter. For da kan hende både jeg og læreren min mener at nei, du fortjener, eller jeg fortjener karakter. Men da, nei, jeg går ikke, ikke sant? Så det jeg vil at dere skal gjøre, hvis du selvfølgelig ikke er, hvis du selvfølgelig støtter å være imot, hvis du er imot fraværsgrensa, så vil jeg at du skal gå ned på linken i beskrivelsen. Øverst i linken så ligger det en undersøkelseskampanje, hvor du kan skrive det, trykke underskrift, og så skriver du navnet ditt, og så jeg signerer. Hvor du da signerer på at du er imot fraværsgrensa vil at den skal vekk, ikke sant? Det er, hva var det, 5500 som er skrivende, sikkert flere som trykker på meg, men jeg liker den her, for noen av vennene mine delte den på Facebook, så jeg vil at hvis du er imot fraværsgrensa, så vil jeg at du skal gå ned og skrive under det her og dele den hvor som helst du kan, så kanskje vi får håpe at til jul, eller da til halvåret jul til sommer, kanskje det blir borte da, eller i hvert fall til neste år da, for de som kommer etter oss, at den kanskje blir, altså blir høyere prosent om å være borte, eller at de tar den bort, eller gjør noe annet, ikke sant? For når du skal ta skulkerne, så kan jeg love deg at hvis du er en skulke, så er du ikke borte i to timer. Da er du ikke skulke. Er du skulke, så er du mye mer borte enn det. To timer er jo faen meg en lite, det er jo ingenting å være borte. Krise, ikke sant? Wow, det er jo ikke det. Så sjekk ut der, og skriv under ordene mine, altså. Åh, jeg slipper. Sjekk ut linken og skriv under hvis du vil. Og ellers håper jeg du har lært noe på denne videoen. Kanskje du klarer å overleve fraværsgrensa likevel, kanskje, selv om du ikke trodde det. Så hvis du har lært noe, eller likte denne videoen du har sett, så legg en like og en kommentar. Og husk å trykke på abonner, for det kommer sykt mye fett content fremover, så det er bare å glede seg. Jeg har vært Philip, og vi snakkes. Peace!